Hei, sånn. Hyggelig. Dette har jeg gledet meg til. Hyggelig. Det har de som sitter her også. Har du? Ja, jeg synes det er hyggelig. Du synes det? Altid hyggelig å møte deg. Ja. Ja. Og så er det hyggelig å være i Arendals uke også. Veldig. Ja. Og vi skulle jo møtes tidligere, for eksempel i fjor. Ja. Det ble ikke noe av. Nei. Så endelig er vi her. Gro Harlem Brundtland. Nede på bakrommet så har jeg en bunke med kort med spørsmål som jeg skal stille deg. Ja. Så tenkte jeg, alle spørsmålene handler om politikk og om ditt syn på politikk. Så tenkte jeg, må jeg ha de kortene med meg? For det er noen som kan noe om Gro Harlem Brundtlands syn på politikk, så må det jo være henne. Så jeg bare spør, jeg, hvis det er greit for deg. Og det jeg har tenkt. Jeg leste om igjen de to bøkene dine. Og så tenkte jeg, og det er mulig du synes det er urettferdig, og kanskje skal man ikke si sånn til en tidligere statsminister. Men for meg ser det ut som det er tre politikkområder som har ligget ditt hjerte spesielt nær. Ikke til forkleinelse for de andre, men jeg tenker at likestilling, helse og miljø. Godtar du det premisset? Ja, jeg gjør det. Ja, bra. Ja. Da er vi så langt. Fordi, altså, da jeg var barn, så observerte jeg jo det at det var større forskjell på hvordan gutter og jenter ble behandlet i andre familier enn min egen. Jeg skjønte at jeg vokste opp i en familie som var annerledes enn de fleste, fordi mine foreldre hadde veldig bevisste holdninger. De var sosialdemokrater, men de var også veldig likestillingsorienterte. Og mine foreldre forlangte de samme tingene av sine to gutter og sin jente. Og det var jo den måten jeg vokste opp på til jeg begynte på skolen og fikk veninder og kom hjem i andre hjem. Og da oppdaget jeg at det var jo ikke sånn andre steder. Så jeg ble veldig opptatt av det med likestilling mellom gutter og jenter, allerede som lite barn. Og det fortsatte jo da jeg kom inn i studiet og inn i medisinstudiet, så var vi 10% jenter av studiet. 10%? Og nå i dag tror jeg det er 70. Ja. Så medisinstudiet er nå fullt av jenter, men den gangen så var det få jenter allikevel. Og da mange år senere jeg ble statsråd og oppdaget hvordan var det på Stortinget, så var det jo den gangen 15% kvinner på Stortinget. Så selv et land som Norge, hvor likestilling har stått sterkt i mange år. Så jeg er 83 nå, og jeg snakker om den gangen da jeg var 7-8 år, så da var det 75 år siden da. Da sto det ikke så bra til, så vi startet en lang historisk kamp for større likestilling. Så sånn begynte det. Og det er interessant det du sier, for da jeg leste boken din, så er det eller du siterer deg selv på en måte. Du skriver, og det er på 80-tallet, jenter må få lov å være guttejenter. Gutter må få lov å være feminine, skriver du. Ja. Det er altså nesten 30 år før kong Harald sier at jenter må være glad i jenter og gutter i gutter. Og, ja, riktig. Sånn, du formulerte det på et tidspunkt hvor det ikke var vanlig. Nei, det er riktig. Men jeg vil ikke påberope meg at jeg var mer fremsynt enn det jeg var. Men det jeg blant annet var veldig opptatt av den gangen, det var at nå er det legen Gro og hele min medisinske bakgrunn som kommer inn. Det er noe som heter Gauss-kurve, den ser sånn ut. Og det er mange som vet det, at i statistikken så plasserer folk seg på en sånn Gauss-kurve. Noen barn ligger helt nede på 2,5%,
og så er det midten er 50, ikke sant? Og så er det noen på opp på 97,5 ut på kantene her. Og når du lager på ulike temaer Gauss-kurver over 100 jenter og 100 gutter, så er ikke de Gauss-kurvene oppå hverandre. De, på forskjellige ting så ligger de et stykke forbi hverandre. Men det betyr at mange gutter ligger langt innpå der hvor de fleste jentene er, og mange jenter ligger inn på guttekurven. Du kan sjekke det på matematikk, på teknologi, farger, oppfattelse av språk. Små jenter, de oppfatter lyd og språk fortere enn gutta. Nå snakker jeg om gjennomsnitt. Ja. Hele tiden gjennomsnitt. Og guttene er mer interessert i ting du henger foran dem. De blir opptatt av det tekniske. Og det høres så fælt ut for noen. Jaha, er dette likestilling? Mm. Ja, det er likestilling og likeverd. Og at det er lov å være, som du sa, en jente som er langt ute i den matematiske eller den tekniske delen, eller, som du sier, som er opptatt av gutter. Mm. Altså, det går på så mange ting. Vi har egenskaper som fordeler seg, og når vi får brukt alles egenskaper, enten de er gutter eller jenter eller kvinner eller menn, da blir samfunnet mest produktivt, og det enkelte mennesket mest lykkelig, fordi det får utfolde seg og kan bruke sine egenskaper og sine evner. Dette her var jeg veldig opptatt av tidlig i mitt liv. Og det har du vært opptatt av hele tiden, men så... Og likestillingsarbeidet har vært sentralt. Men blir du da deprimert når du ser tilbakeslagene? Når du ser abortmotstanden i USA? Når du ser hva som skjer i Afghanistan? Når du ser at i Norge klarer vi ikke å få nok kvinner inn i styrer i næringslivet? Blir du forbanna eller motløs? Nei, altså jeg er på en måte grunnleggende optimist. I den forstand at jeg tror at det går an å påvirke samfunnet. Og selv om det da, altså det betyr, politikk må fortsette, engasjement for det som er riktig, og ja, moralsk indignasjon, irritasjon over at det går for langsomt. Alt dette må inn i debatten slik at vi unngår unødvendige tilbakeslag. Og det som har skjedd, for å da gå til USA da. Det som har skjedd der er jo en stor tragedie, at egentlig i de siste 30-40 år så har forskjells-USA utviklet seg. Det er større, altså middelklassen og lavere middelklasse har ikke hatt en rimelig økning i sin økonomi, til tross for at landets overskudd og landets bruttonasjonalprodukt har økt. Det har blitt større forskjeller mellom folk, og midt oppi det hele så har de fått en sånn dramatisk skillelinje i politikken, som ble veldig understreket under Trump, fordi han utnyttet det som allerede var der, til å splitte befolkningen. Og det har jo da også nå endt i at du har en høyesterett, hvor de har greid, republikanere har greid, selv om de hele tiden har hatt færre stemmer enn demokratene. Fordi de har jo greid å fikse valgdistriktene og alt mulig, slik at de får flere inn i sin kongress enn det de egentlig har stemmer til. Det er bare en svakhet ved det amerikanske systemet, som har noe med at de er antall stater og ikke ett land, sånn som, ikke så tydelig en nasjon, sånn som vi er. Men alt dette har jo da medført at du har fått en høyesterett med et svært, veldig høyere orientert juridisk miljø. Og så har du fått at noe som har vært en selvfølge for amerikanske familier og kvinner i 50 år, er opphevet. Mm. Vi har jo den abortdebatten i Norge også. Er du redd for at det kan komme tilbakeslag her? Men vet du at jeg tror ikke det er noen som tør i Norge. Den norske befolkningen er for gjennomopplyst når det gjelder at familier, kvinner og menn har rettigheter. Det er veletablert. Mm.
Og vi legger jo merke til at et parti som Kristelig Folkeparti, som har vært en bremsekloss i dette her selvfølgelig hele veien, de har lagt seg nesten flat. Og under inntrykk også av at det er mange nå i den norske kirke, prester, som står opp og sier vi er ikke enige i det som nå skjer i USA. Det var jo en modig prestedame som stod frem og sa disse tingene, og fikk kjeft, men hun hadde jo helt rett. Hun sa folk skjønner ikke dette her. Altså, folk kan ikke godta at det skal være sånn at selv ved voldtekt, så skal det ikke... Ja, det finnes stater i USA nå, hvor du selv etter voldtekt ikke har rett til å få abort. Mm. Så det er totalt meningsløst. Men det er altså et politisk tragedie i USA som utspiller seg foran våre øyne. Mm. Men det skjer ikke her. Det skjer ikke her. Det skjer ikke her. Det har Gro Harlem Brundtland sagt, ja, det, så da er vi helt trygge. Jeg liker det der. Nå er det liksom vedtatt. Skal vi skifte litt til miljø? Ja. Fordi at du skriver i den første boka di at i 1974, da Trygve Bratteli ba deg om å ta over det departementet, som den gang var et nesten helt nytt departement, og eksistert i 2 år, så ble du veldig overrasket. Mm. Ja, for det første ble jeg overrasket over at jeg ble innkalt til ham, og jeg trodde jo at han kanskje ville spørre meg om abortsaken. Ja. Fordi jeg hadde vært ute og stått på aulatrappen i en sånn stor demonstrasjon og snakket om mine erfaringer fra abortnemnda på Aker. Og som gjorde at jeg sa det at dette må kvinner få lov å bestemme selv. Og da trodde jeg, når Trygve Bratteli ba meg komme til sitt kontor, så trodde jeg at han ville snakke med meg om det jeg hadde sagt der. Men da ba han jo meg, hvordan er det med Inga og Gubbe og sånn? De kjente hverandre fra gammelt da. Sitt ned og sånn. Jeg vil be deg tre inn i regjeringen. Det første han sa sånn. Ja, etter han hadde snakket om min. Gammelagt språk, vet du. Ja, og så tenkte jeg, men ja, så sa jeg, sa jeg, ja. Nei, så, ja, det blir som miljøvernminister og ikke som helseminister, sa han da. Så sa jeg, men, nei, for det hadde jo vært litt mindre overraskende for meg, sa jeg, ja. Hvis du nå hadde spurt meg om å være helseminister. For jeg er nå tross alt assisterende overleg Oslo Helseråd og jobber med helse. Ja, så sier han, nei, jeg vil ikke ha fagpersoner til å lede departementer. Så det var helt klart og tydelig. Det var litt overraskende. Ja. Jeg vil ikke ha det. Og så var det jo veldig, han har jo mange ganger sagt i sine intervjuer og sånt, at altså, han kunne ikke hatt noen annen jobb i Finansdepartementet enn som finansminister. For da måtte det vært i tilfelle som vaktmann eller vaktmester eller noe sånt. For han hadde jo ikke utdanning, og, ikke sant? Nei. Men han var jo en fremragende finansminister, så han lærte av sin egen erfaring at det ofte gikk bedre med folk som ikke var en del av systemet, men som var politiske ledere. Så dermed kom jeg inn i Miljøverndepartementet, og så skjønte jeg jo veldig fort at, ja, hvorfor er vi opptatt av miljø? Jo, veldig mye fordi det er viktig for menneskene. Vi er jo tross alt opptatt av hvordan skal gå med menneskene. Men menneskene er avhengig av naturen og jordkloden. Og dermed så gikk jeg inn fort og skjønte at hele min medisinske bakgrunn, og særlig at jeg hadde drevet med forebyggende arbeid og sånn, som jeg hadde studert på Harvard og sånn, at jeg skjønte at her kan jeg gjøre en jobb med å forene natur og mennesker i en politikk for et bedre miljø. Og da skjønte jeg også fort at dette er jo ikke norsk bare, det er internasjonalt. Så fort så var jeg nede og ledet en miljøvernministerkonferanse i OECD i Paris. Og det var bare 3 uker etter at jeg ble statsråd. Og til å begynne med så var disse folkene rundt meg litt sånn urolige, for Norge hadde påtatt seg formannskapet under den tidligere statsråden.
Men det var jo en statsråd som da hadde vært en stund, ja. Ikke sant? Ja, når Norge har påtatt seg formannskapet, så må jo vi ta det. Vi får bare forberede oss godt, sa jeg da. Og på den konferansen, så stilte jeg opp noen dager før, og så hadde jeg bilaterale samtaler med de vanskeligste landene på forhånd. Hvem var det? Det hadde ingen gjort før. Hvilke land? Spania, Italia, Belgia. Alle disse statsrådene snakket jeg med, de var alle menn. Men jeg snakket med dem og forklarte at forurenseren må betale. Det var nemlig et viktig prinsipp som var bygget inn i det vi hadde laget av forslag til uttalelser fra dette møtet. Men det var for mange land som var mot. Ja, for hvorfor det? Jo, for de skjønte jo at de landene forurenset, så de ville ikke betale. Så, ikke sant? Nei. Men vi klarte å få flertall, enstemmighet i den konferansen. Så det gikk jo strålende. Hvordan snakket du til de gutta? Jeg forklarte dem sammenhengende. Og så gjorde jeg en annen ting. Jeg forklarte en annen ting som jeg har vært nyttig for meg hele livet. Og så sa jeg det at jeg kommer til fra formannsplassen og ta opp disse spørsmålene og ta disse diskusjonene. Jeg kommer til å si disse tingene til alle, til forum vi har, ikke sant? Av alle miljøvernministrene i OECD. Det var jo cirka 50 eller noe sånt en gang. Så de skjønte at de ville ikke slippe unna med bare å si nei. De måtte forklare seg for sine kolleger ved at jeg ville stille dem spørsmål om hvorfor de ikke kunne være med på dette, og hva det var slags politikk de hadde tenkt å drive med i Spania eller Italia, som skulle undergrave miljøet vårt. Og da de skjønte det, så etter hvert så skjønte de var bedre å gå med på dette enn å bli intervjuet offentlig. Og måtte stå frem. Ja, ja. Ja, så sånn gikk det. Men sånn startet miljødelen, og siden, ja, så fordi, da ringte generalsekretæren til meg en del år senere, og skulle ha meg til å lede denne nye verdenskommisjonen for miljø og utvikling. Så sa jeg, nei, altså, dette går jo ikke, sa jeg. Jeg er partileder. Jeg er parlamentarisk leder. Jeg har masse jobb dagen og døgnet rundt, så dette kan jeg jo ikke gjøre. For dette er jo svær jobb. Ja, så helt stille da. Så sier han, du er den eneste miljøvernminister som er blitt statsminister. Og det sank inn i meg, vet du. Da hadde ikke jeg noe motargument. Jeg kunne ikke trekke opp av hatten. Jo, den og den personen i et eller annet sted i verden hadde også vært. Nei, jeg var alene av tidligere miljøvernministre til å ha blitt statsminister i mitt eget land. Og han skjønte jo, generalsekretæren, at hvis man skulle få en sånn kommisjon til å virke på et bredt felt som gjelder alle temaer, miljø, og utvikling er jo om alt som påvirker økonomi og mennesker og natur. Så da skjønte jeg hadde ikke noe argument. Og da tenkte jeg må bare prøve. Du hadde ikke noe argument, men du må jo ha hatt en veldig selvtillit. Har du hatt det alltid? Altså, jeg vet du, jeg fortalte om mine foreldre og hvordan de behandlet sin datter og sine sønner på samme måte. Og vi lærte at vi måtte stå opp for det vi trodde på. Vi lærte at vi alltid måtte være ærlige. At vi måtte, og at hvis vi hadde en mening, så måtte vi kunne forklare den. Altså, det var veldig sånn saklig orientert. Dette må dere lære barn. Og så må dere kunne stå for det dere tror på. Så jeg tror at jeg hadde allikevel en oppvekst hvor jeg lærte å måtte stole på meg selv. Ja. Og måtte gi uttrykk for det jeg mener og står for. Ja. Og det har jeg holdt på med da. Ja. Og det har fungert mange ganger. Ja. Du var partileder og parlamentarisk leder da arbeidet begynte, men da rapporten ble lagt frem, så var du i tillegg statsminister. Ja, og det var kjempeviktig at det skjedde. Ja. Fordi det som da skjedde var jo at alle de som var mer lunkne når det gjaldt radikale endringer i økonomi og miljø og utvikling,
og som gjerne kunne latt være å si ja til å motta lederen av verdenskommisjonen. De hadde vanskeligheter med det når dette var Norges statsminister. Mm. Så det ble jo åpne dører over hele verden. Jeg kom inn alle steder fordi jeg var blitt Norges statsminister igjen. Jeg hadde, altså den kommisjonsrapporten fikk et gjennomslag som ingen andre kommisjoner noen gang har hatt. Og jeg tror at Norge, norsk politikk og det at jeg var statsminister er en viktig grunn til at vi klarte å få til det store og brede gjennomslaget som begynte allerede i 87, da vi la frem rapporten i London. Og fordi 5 år etter så hadde vi Rio-konferansen, og i mellomtiden hadde vi regionale møter over hele verden. Det var i Bergen i Norge, for den europeiske regionen. Da forberedte da de endringene som måtte skje, og til den Rio-konferansen som var 92. Så det var veldig viktig. Og det er helt interessant også at det er ikke en kjeft som husker hva den kommisjonen formelt het. Den heter bare Brundtland-kommisjonen. Sånn er det blitt. Sånn er det blitt. Sånn er det blitt. og du skapte også ordet bærekraft. Er det noe i din tid som miljøpolitiker som du kunne ønsket ugjort? Har det gått gærent noe sted? Ja, altså, i de årene da, fra 74 til 79, så gjennomførte vi en ganske omfattende lovgivning i Norge på alle områdene av miljø, altså av miljøvern. Vi fikk ny forurensningslov. Vi vernet Hardangervidda, Jotunheimen. Vi hadde en ny naturvernlov. Altså, og vi laget lov om produktkontroll. Ja. Altså, og vi laget, derfor så ble opprettet Statens forurensningstilsyn. Og dette gjorde også at da oljekatastrofen, Bravo-ulykken skjedde, så hadde vi også startet hele arbeidet med oljevernberedskap. Og det var klart at det var Statens forurensningstilsyn som skulle ha ansvaret hvis det skjedde noen ulykke. Før det så ville olje- og energidepartementet og deres direktorat ha sittet med ansvaret. Så det var jo en kamp også om at miljødepartementet skulle ha en sterkere stilling i regjeringen. Ja. Så alt dette skjedde i de 5 årene. Så jeg kan ikke si at jeg kan angre på noe av det, for alt det var viktig for å få en ordentlig miljøprofil på vårt land i de årene. Men så du tenker vel kanskje på senere år? Jeg tenker på at, ja, at du som i 1981, da du var statsminister igjen, ja, eller første gang, Alta-saken? Ja. Nei, altså, den er ikke den en svart plett? Nei, jeg opplever det ikke sånn, det skjønner du. Men det er også... Unnskyld meg. Ja, det har en forklaring. Ok. Jo, for meg er det ikke en svart plett. Nå fordi jeg vet hva jeg gjorde. Jeg vet nå føler jeg meg som miljøvernministeren i Portugal eller Spania, ja, som ble belært av Gro Harlem Brundtland. Ja, kom igjen. Prøv det. Nei, jo, men poenget var jo det. At første gang jeg hørte om den kraftutbyggingssaken, som var startet lenge før min tid, så var det runde nummer 2 eller 3 i en utbygging av Alta. Og det hadde gått runde på runde i alle systemene, departementene, forberedt vassdragsdirektorat og alt dette her. Og det jeg gjorde var å sette mitt stempel på den planen som var elendig, plan nummer 2 eller 3, det har vært enda verre før. Og jeg fikk dempet ned den planen til at det bare ble et elvekraftverk, og ikke svær oppdemming av samiske områder og så videre. Lenger klarte ikke jeg å få regjeringen med den gangen. For da hadde jeg vunnet Hardangervidda-saken med en stortingsgruppe som var delt på 2. Jeg hadde 1 stemmes overvekt da vi vant Hardangervidda-vernet. Så jeg hadde ikke sjans til å komme lenger enn det. Ja. Og denne saken var altså langsikt og i 15 år før jeg ble statsråd i det hele tatt. Så det vi klarte var å få den ned. Så skjer det da, det er interessant, så jeg blir jo da kastet ut av regjeringen av Oddvar Nordli, for han skulle ha Reiulf Steen inn i regjeringen.
for å prøve å redde. Det var partiet som slet med at det var et todelt lederskap. Ok, så der kom jeg i Stortinget. Og så ble jeg statsminister da, halvannet år etter det igjen. I mellomtiden hadde jeg vært både i finanskomiteen og utenrikskomiteen, veldig nyttig for meg, før jeg da overtok i 81. Da fikk jeg Rolf Hansen som miljøvernminister. Og han stoppet jo Alta-utbyggingen i et halvt år, minst. Fordi, og da han og jeg, det var nemlig fornminner i veien som måtte brukes som anleggsvei opp til denne anleggsvirksomheten. Så i lang tid så klarte vi gjennom å bruke bare fornminneloven, og det skulle vi jo gjøre. Det skulle undersøkes før man ødela naturen der oppe. Så Rolf Hansen, han bistod, han var flink, og han gjorde sin rolle. Men det er klart at jeg mener jo at Alta-elven ikke burde vært utbygget. Ja, takk. Ja, så der er vi enige. Det var godt ja, å høre. Ja, ja. Ja. Men du ender altså, du blir miljøvernminister i 1974, dere legger frem Brundtland-rapporten i 1987, og plutselig er du på en måte verdens miljøvernminister. Ja. Dette globale perspektivet som du alltid har hatt med deg, er det bare, mener du det, eller er det bare noe man sier fordi det er klokt? Nei, jeg har erfart det, jeg har sett det, helt fra jeg var barn. Vi var i Sverige under krigen, fordi mine foreldre drev med det som tyskerne kalte illegal virksomhet. Altså, for å frigjøre Norge da. Jeg og min bror var hentet av min mormor, som var svensk. Hun klarte å få diplomatpass og hentet sine to barnebarn i Oslo. Så vi var på barnehjem et halvt år. Mine foreldre flyktet til Sverige. Da de måtte, da tyskerne skulle arrestere studentlederne. Og så bodde vi i Sverige, og der var Willy Brandt, Bruno Kreisky, store, senere sosialdemokratiske ledere i Europa. For det var mange, altså, Willy Brandt hadde jo flyttet til Norge for å komme unna at han holdt på å bli arrestert hjemme under naziregimet, ikke sant? Men alt dette her gjorde at allerede som lite barn og før jeg var begynt på skolen, så hadde jeg disse internasjonale menneskene rundt meg, der jeg bodde i Stockholm. Så står mamma og jeg, og pappa, han fortsatte å jobbe i polititroppene, og mamma og jeg reiste hjem sammen, altså, og Erik, min bror, på toget til Norge. Så står jeg, så sier jeg til mamma, jeg vil se grensen. Og så står vi på det der toget, sammen, du vet sånn, med kupé og så en korridor utenfor, og det vinduet sto vi begge to. Mamma, hvor er grensen? Da var jeg 6 år, ikke sant? Og hun og jeg sto der. Og så hun plutselig et norsk skilt. Gro, sa hun. Nå har vi passert grensen, for der er et norsk skilt. Ja, tenkte jeg. Dette er samme landet. Vi reiste gjennom skogen med toget. Du så ikke grensen. Norge og Sverige var samme land. Sånn opplevde jeg liksom, den der. Det ga et sånt, det og mange ting som jeg hadde opplevd allerede da jeg var yngre enn det, var at verden var mye større enn Norge. Og Willy Brandt og andre, Europa var stort selvfølgelig. Jeg hadde ikke sett verden i Asia og Afrika og sånn enda. Men jeg skjønte, ja. Så alt henger sammen med alt, Anne. Mm. Ja. Og det er slik at vi er avhengig av hverandre. Og hvis vi ser på Norge nå, ikke sant? Vi har import og eksport. Vi reiser over landegrensene. Vi er en del av verden. Og når vi får covid fra Wuhan i Kina, som ikke man klarer å stoppe og ikke klarer å håndtere, så sprer det seg til oss alle. Alle land har fått det. Pandemi. Og det illustrerer den gjensidige avhengigheten på en veldig sånn dramatisk måte. Der er det global helse og global gjensidig avhengighet. Og hvis ikke vi da kan hjelpe land til å møte denne infeksjonen,
Og hadde vi hatt en covid som var mer dødelig, sånn som SARS var, da jeg var i WHO, så kom jo SARS, som det sikkert noen av dere husker, 2003-2004. Den klarte vi å stoppe på 4 måneder. 4,5 måned. Hvordan? Den var så dødelig, 10% antagelig, trodde vi da. Vi klarte å hindre at den spredde seg til alle verdens land. Da måtte vi nedkjempe hver lille epidemi i de landene som fikk folk flyende inn, uten at man hadde klart å stoppe det fra utgangspunktet. Så det ble bare noen, altså 10 000, som ble syke. Fordi at vi klarte å stoppe det. Det hadde ikke gått med denne coviden. Fordi den var mer smittsom, og den var ikke så dødelig. Den skremte altså ikke landene til så mye samarbeid som man gjorde under SARS. Nettopp. Og dermed så spredde denne seg til alle land. Og det betyr, for å stoppe den, så må vi vaksinere folk i alle land. Ellers hvis vi har ikke hvis vi vaksinerer vår befolkning, så er jo ikke vaksinen slik at den stopper. Du kan få det. Jeg har fått omikron i juni, jeg. Etter 4 vaksiner. Og jeg ble ganske syk. Det tok 2 uker før vi liksom var... Så, og det er til tross for 4 vaksiner. Og da kan du bare tenke deg, hvis ikke man hadde fått til disse vaksinene, så ville jo dødeligheten vært langt høyere enn den nå har vært. Men så er det også det at mange land har ikke fått tilgang til vaksinene. Fordi verden har ikke vært i stand til å kjapt nok samarbeide godt nok om både, altså folk hadde jo ikke, de hadde jo ikke bind, og helsepersonell hadde ikke frakker og beskyttelsesutstyr. Så da jeg jobbet for Verdensbanken og WHO da, som jeg ble bedt om å gjøre i 2018, da var det generaldirektøren i WHO som ringte meg og sa du må være med og lede dette Global Preparedness Monitoring Board, for nå har vi hatt H1N1, Ebola, SARS og så videre. Og landene følger ikke godt nok opp det som er vedtatt. Så vi må ha en overvåkingsordning og prøve å få landene til å følge opp ordentlig. Det var 2 måneder før det var 2018. Og fordi Verdensbanken og WHO var enige om å lage denne, og var enige om hvem som skulle lede det, jeg sammen med lederen av det internasjonale Røde Kors, en afrikaner, så tenkte jeg, selv om jeg hadde bestemt meg for, da var jeg jo nesten 80, at jeg hadde nå, for det var nok å ta på seg nye oppdrag, men da tenkte jeg, når Verdensbanken og WHO har klart å bli enige, så må jeg backe det opp. For det var jo en av de tingene jeg så i alle årene jeg jobbet internasjonalt. Det var det at hver institusjon kjørte sitt eget løp. Og det er akkurat som departementene har lett for å kjøre sitt eget løp i et land, så prøver hver internasjonal institusjon å passe på sitt budsjett og sine rammer og sine bord, og så faller tingene mellom stolene, ikke sant? Så jeg følte jeg må gjøre dette her. Og så forberedte vi den rapporten som kom i september 2019, hvor vi sa verden er ikke forberedt. Det kan komme en stor og farlig epidemi, sånn som det gjorde med den store influensa-pandemien i 1918, og omtrent 1918-19. Det kan komme når som helst. Og det kan være influensa, men det kan også være andre virus, sånn som det ble. Det sa vi i september, i den rapporten som da vi la fram i New York i september 19. Er det ikke bittert at verden ingen hører på dere? Altså, verden er ikke forberedt. Landene er ikke forberedt som de skulle ha vært etter vedtak som er gjort i WHO gjennom årene. Så går det 2 måneder. Og så begynner det å komme noen sykdomstilfeller. Også i Italia. Etterpå vet vi det, men verden visste ikke det da. Men allerede i november så var det folk i Italia som fikk covid. Og de hadde kommet rett fra Wuhan. Men det ble kjent i verden i januar at det kom en ny sykdom i Kina, som igjen spredde seg derfra. Og så resten av historien, altså,
Da begynte vi å jobbe i den kommisjonen jeg var med og leder, da, for å få Verdensbanken, IMF, Internasjonale pengefond, og G20 og G7, til å jobbe med å få fram de ressursene som måtte til. Det var tungt, og jeg oppdaget da vi holdt på å jobbe med dette og lage uttalelser om hva som trengtes. Og det første vi laget var et opplegg om 8 milliarder dollar er helt nødvendig nå for å få et minimum av vaksinestart, beskyttelsesutstyr, terapeutika. Og det viste seg etter hvert at det klarte vi å få gjennomslag for i G7 og G20. Men for eksempel det Internasjonale pengefond og Verdensbanken, ingen av dem hadde de ressursene. De kunne ikke trykke på en knapp og si «Nå trenger verden de 8 milliarder». Nei, det fantes ikke hjemler. Fordi verdens land hadde ikke sørget for at det lå enkelt tilgjengelige ressurser som kunne mobiliseres når en så stor trussel mot menneskeheten kommer. Og det er fortsatt tilfelle at det er på ingen måte et sterkt nok WHO, det er ikke et sterkt nok FN. Det multilaterale systemet har sviktet på mange måter, og vi har ikke klart. Og det er mer nasjonalisme, populisme og flere land som ikke er demokratier nå enn det var for 10 år siden. Så vi er ikke så, dårlig stilt foran en eventuell ny pandemi som vi var i 2020? Nei, det tror jeg ikke. Fordi det er allikevel mange som har lært mye. De offentlige helsemyndigheter og hele helsesystemet rundt i verden har lært masse. Men det politiske oppfølgingen og samarbeidet om å etablere nødvendige opplegg for å kunne møte dette effektivt ved en ny pandemi, det er ikke på plass enda. Det tar tid. Og jeg håper jo det kommer. Men vi foreslo fra GPMB at vi skulle ha et FN-toppmøte i New York og legge til rett da et løp hvor de forskjellige institusjonene var nødt til å forplikte seg innenfor sine områder. For hvis du har, sånn som man måtte gjøre med AIDS-epidemien, da hadde man et svært toppmøte i New York, og det hjalp. Men generalsekretæren denne har vært mer forsiktig enn den tidligere Ban Ki-moon var. Ja. For Ban Ki-moon, da vi hadde Ebola, han laget en sånn Ebola-tsar i New York. Da kjørte han ut og ledet litt mer fra FN. Men FN er svakere i dag enn FN var for 15-20 år siden. Og det er tragisk. Er WHO også svakere i dag? Det burde ikke være det. Men det som jeg har observert, det er at den myndigheten jeg på en måte hadde under SARS, den, og som jeg kunne bruke til blant annet å lage rekommendasjoner om fly ikke, altså til det og det landet, hvor det nå er kommet en epidemi av disse farlige SARS, det kunne ikke den nåværende generaldirektøren ha gjort. For i mellomtiden har man laget da en rekke vedtak, og laget komiteer som leverer til ham. Så han satt jo og ventet i januar til de komiteene kunne komme til enighet om at han kunne erklære at det nå var en sykdom som var en trussel mot menneskeheten. Så byråkratiet har blitt for stort? Byråkratiet har altså på en måte indirekte. For jeg husker veldig godt SARS, for jeg stod på Gardermoen da jeg fikk beskjed om at det er ikke lov å reise til Kina likevel. Der, ja. Ja. Da sendte ikke jeg deg så vennlige tanker, kan jeg huske. Da måtte jeg bare ta til bussen hjem igjen. Det var ikke så gøy. Men du, den pandemien, hvordan synes du Norge har taklet det? Nei, altså, Norge har gjort en betydelig innsats, og Norge har vært med å støtte denne vaksine, altså for det første har Norge vært vesentlig i vaksinealliansen Gavi. Og det er også en del av hele dette globale vaksineinitiativet.
Men dessuten så har Norge vært aktiv i WHO og prøvd å få til dette akt som ble laget. Altså, de har vært aktive på vaksinefronten globalt og bidratt også med penger til å få dette til. Så Norge har gjort en god jobb. Men det er klart, det holder ikke med et USA og et Kina som kranglet om hele saken, og et USA som saboterte WHO fordi de mente WHO hadde vært for Kina-vennlig. Altså, det var så mye tull som hindret en positiv utvikling. Ja. Så jeg sier stakkars generaldirektøren, fordi han har vært i en verre global alminnelig situasjon enn det jeg var i 2003. Skal vi fremdeles være litt bekymret for spredningen av covid? Altså, det er jo fortsatt covid ute og går, og det er fortsatt betydelige innleggelser hver uke. Men fordi den norske befolkningen er så godt gjennomvaksinert, så er det relativt få dødsfall, men det er en betydelig belastning på sykehustjenesten vår. Klart det. Fremdeles. Og når du sier du fikk covid etter fjerde vaksine, så vil jo vaksinemotstanderne si at ja, der kan du se, de vaksinene virker ikke. Nettopp. Og så sier jeg tull. Fordi... Ja. Altså, vi skulle reise til Kanariøyene, Olav og jeg, i 2019. Den 13. mars. Ja. Og da, dagen før, så snakket jeg med Tore Odal, min gode kollega fra WHO, og sa, Tore, vet du hva, vi skal reise i morgen. Og da var jo allerede spredningen begynt å komme, og sånn. Norge hadde ikke gjort noe enda. Men jeg begynte å bli urolig, og så ble vi enige om at det er lurt å la være. Så de flybillettene og det hotellet som vi da hadde bestilt som i tre uker, de måtte jo bare betale for, både reisende og hotellet. Oh, ja. Fordi når du avlyser dagen før, eller ja, hadde vi ventet til erklæringen kom dagen etter. Hadde dere fått igjen? Jo, men det er bare en sånn illustrasjon av såpass dramatiske omstendigheter. Og hvordan, men hvorfor kom jeg nå inn på det? Fordi jeg sa, nei, det er feil. Ja, vaksinen. Altså, jeg var, og da var, du kan si, jeg var redd for det jeg hadde lært om den situasjonen med covid allerede. Det var høy dødelighet, stor sykelighet, og mye ettersykdommer, og altså farlig. Og jeg tenkte, Olav og jeg er gamle, dette her er ikke lurt, vi må ikke få dette her. Nei. Og så var jeg lykkelig over at hele initiativet for å få til fremgang av vaksinene så fort som mulig, det lyktes jo. Det har jo aldri hendt i verden før at en vaksine har kommet så fort. Og dermed var vi veldig forsiktige, ikke reiste vi der, og vi holdt oss hjemme. Og jeg begynte å bruke, og det er reklame selvfølgelig, men jeg begynte å bruke kolonial, så vi fikk jo da maten på døra. Ja. Altså, som heter, nå heter det Oda, men det er kolonial. Det er glimrende. Det er glimrende opplegg. Men, altså, så et år senere så begynte jo vaksinen, ikke sant? Og det er klart at jeg hadde ikke Oda, for jeg fikk begge da, omikron, i juni. Jeg smittet ham etter at jeg hadde vært på Nye Deichmann på Ingrid Alexandras bursdag. Da var det 200 mennesker til stede, alle gikk rundt og tok i hånden, og jeg gremmet meg. Og da var det ikke noe mulighet for å vaske seg mellom. Her var det, ved inngangen nede, så var det, ja, ok. Men i hvert fall, det som er poenget er at uten den vaksinen, så hadde for det første helsevesenet totalt knelt. Vi hadde hatt mange dødsfall, og veldig mange med alvorlige lunge- og til og med hjernekonsekvenser. Sånn at den vaksinen har jo betydd enormt for at vi da lever nå, og vi sitter her i Kulturhuset i Arendal, tett sammen, faktisk. Det hadde jo ikke gått for et år siden, og det er fordi vi har hatt vaksine, og har vaksine. Men
Men betyr det også at du heller ikke tror, hvis det kommer en oppblomstring med enda mer av den samme virusen, så tror ikke du at vi må gå til de stramme tiltakene som vi... Nei, det er klart at det kan komme en ny forferdelig greie. Mm. Det kan ingen av oss vite. Nei. Det var 100 år siden den farlige influensapandemien. Det er en del år siden SARS, og den klarte vi å stoppe. Og så har vi hatt andre, altså Ebola har også vært stoppet, ikke sant? Så vi har jo ikke hatt en så omfattende sykdom siden kopper og andre ting har blitt stoppet med gjennom vaksine. Og polio har nesten vært stoppet, men ikke helt, så den er jo i ferd med å blomstre opp. Så igjen må det vaksineres for å hindre at polio kommer om igjen. Men nå, det kan komme en ny korona, det kan komme et nytt influensavirus om 5 år, 10 år, 20 år, vi vet ikke. Men den som vi har nå, den tror jeg kan håndteres ved at det kommer nye vaksiner av typen influensavaksinen, som da kommer til å bli brukt på de som er mest utsatt, kanskje. Litt avhengig av hvor stor vaksinekampanje man velger av Folkehelseinstituttet og regjeringen å gjøre. Men at man kan beskytte de som er mest utsatt, kan være nok da, med en ny vaksine. Nettopp. Som passer bedre direkte på omikron eller nye varianter som kommer. For nå har de jo nye teknologier til å lage vaksiner, som gjør det lettere å utvikle nye varianter. Men vaksineutvikling koster jo penger. Så igjen er det slik at vi er avhengige av hverandre. Vi må faktisk være i et fellesskap. Vi må jobbe for likeverd og likestilling. Og det gjelder nasjonalt, og det gjelder globalt. Fordi det nytter ikke å privatisere livet. Vi er for avhengige av hverandre. Vi må være samfunn. Ja. Når jeg snakker med deg, så sitter jeg og tenker at vi er begge eldre kvinner. Ja. Ja, sier jeg og ler. Særlig jeg da. Men ok. Har du noen gang opplevd følelsen av at du ikke på samme måte er viktig for samfunnet etter at du ble eldre? Nei, jeg har ikke fått sjanse i det, for det har vært alt for mange som skal ha meg med på alt mulig. Jeg må da sitte og si nei til veldig mye. Så her er etterspørselen større enn... Altså, du har helt feil menneske å stille det spørsmålet til. Ja, jeg er antagelig det siste menneske. Jeg beklager så veldig. Jo, men det illustrerer jo noe viktig, ikke sant? Fordi at det er ikke alle som har hatt mitt liv og min spesielle bakgrunn og alt sammen. Og da kan man godt skjønne at når man da er kommet til en viss alder, kanskje har vært pensjonist i noen år, kanskje er barnebarna til og med blitt voksne, nesten. Mm. Så liksom så bestemorrollen er ikke så viktig lenger. Da kan man sikkert bli ensom og føle at man ikke har så mye å forholde seg til og stå for hver dag. Så det er nok mange som kan komme i en sånn situasjon. Det tror jeg. Det var det du var mer inne på. Jeg var så veldig langt unna det. På min egen del. Ja. Ja, nei, fordi vi snakker jo i Norge med økende bekymring om denne eldrebølgen. Mm. Så vi som har fylt 70 føler jo mer og mer at vi er et problem. Det hadde vært bedre om de hadde skutt oss, for da var eldrebølgen borte, skjønner du? Og den eldrebølgen, ja, som jeg er en del av, og som du er en del av, den vokser jo. Den vokser. Og vi har et samfunn som ikke er beredt til å møte de kravene. Nei. Som vi... Nei, og de kravene kan jo av og til være store, da. Mm. Særlig hvis det er mange organiserte pressgrupper i alle retninger, som kjører på alle departementer, ja, og alle stakkars statsråder og statsministre og det hele. For alle krever jo noe for seg og sitt, ikke sant? Og for sin organisasjon. Og så er det begrensede ressurser. Og nå, i dag, på grunn av mange ting, så er det jo slik at selv om vi kunne i Norge bruke mye penger under covid, fordi vi hadde oljefondet, så kan vi ikke fortsette å bare stille krav til staten i alle sammenhenger.
For det ikke lenger en stor pung der. I en situasjon hvor det nå også inflasjon. Nå må Norges Bank komme da. Og trykke opp, altså renten. Og presse ned, for det fordi vi brukte så mye penger i covid. Som vi kanskje måtte. Men kanskje brukte vi litt mer enn vi skulle noen steder. Det kan hende. Men i hvert fall, altså, det var nok så tverrpolitisk enighet om det som skjedde. Og regjeringen som var, fikk jo støtte av de andre partiene på det. Så dette et felles samfunnsansvar som vi har tatt. Men vi har brukt opp mye penger på dette. Og det har skapt et arbeidsliv i Norge nå som stramt. Og en økonomi hvor du ikke lenger kan strø ut så veldig mye penger. Så jeg synes synd på de som styrer i dag. De har en vann. Altså, de har noe lignende som det jeg hadde da jeg ble statsminister for andre gang i 86. Da var det økonomisk krise i Norge, og delvis også faktisk globalt, med økende inflasjon og arbeidsledighet. Og vi hadde store underskudd på utenriksøkonomien. Så jeg som da ny altså som partileder og ny statsminister fikk jo masse kjeft fra LO og fra venstrefløyen i eget parti, for vi skulle stoppe prisstigningen. Vi skulle bare lage en lov om at prisene skulle stoppes. Ja. Og vi skjønte jo det at det gikk jo ikke. Fordi landet kan ikke styres på den måten da. Men det litt av det at egentlig siden begynnelsen av 90-tallet, da økonomien igjen var kommet på god kjøl, og jeg fortsatt var statsminister, så var jo jeg veldig populær, og da var allting i orden for da. Da gikk det på skinner, og arbeidsledigheten var over, og økonomien økte, og alle var happy. Så, men i de årene egentlig, helt fram til nå, så har altså oljefondet økt, økonomien har vært i god stand, det har ikke vært inflasjonspreg, så, bortsett fra at vi hadde 2008-2009, hvor under Jens Stoltenberg, da var det han som styrte, og da brukte man penger og fikk ordnet sånn at norsk økonomi klarte seg godt unna den finanskrisen. Etter det så har det gått bra, men nå er det verre for de som styrer i dag. Og det jo viktig at befolkningen klar over at disse quick fix, de kan ikke lenger brukes. Og bare fortsette og fortsette. Fordi vi kan ikke strø penger som ikke får store konsekvenser for hele økonomien og samfunnet. Snakker du om strømstøtte nå, eller? Ja, men det mange krav som kommer alle steder. Ja. Det kommer jo hver dag på Dagsnytt 18, så kommer det en ny runde med at det noen som har for dårlig råd, og noen som skal ha mer, ikke sant? Så det hele tiden strømstøtte, en ting, ja. Men det også andre krav. Og samtidig så jeg at han, Ola Borten Moe, han svarte studentene som krevde de skulle ha større stipend og lån, fordi de har falt tilbake økonomisk. Mm. Jeg tror de har det. Det riktig det de sier. Og det har gått over en del år at de har fått relativt lavere inntekter. Så de sliter. Og de fleste studentene må ta bistillinger og jobbe for å klare seg. Så sier han Ola Borten Moe at hør her, for da kom det på Dagsnytt 18 om 2,5% hadde de fått i økning, men prisstigningen var 6,8. Så de har da tapt 4% mer, sant? I tillegg til at de lå lavt på forhånd, mente de da. Så sier han Ola Borten Moe, vet du hva, vi må jo se på alle lønnstagergruppene også, sant? Mm. Fordi de har også fått sånn 2,5-3%. Og fristigningen blitt mye større enn det man trodde da de lønnsoppgjørene ble oppgjort. Altså nå det 6,8. Så studentene på en måte litt i samme situasjon som vi alle er. Men den lille illustrerer at det på område etter område behov som skal fylles. Og at kassa nå mer tom enn på en god del år. Og dette kan jeg sitte og bare se utenifra, for jeg ser og jeg glad jeg ikke sitter der hvor disse beslutter. For jeg tror at det krevende. Du glad du ikke Jonas? Jeg tror det veldig krevende å ha regjeringsansvar i akkurat disse årene hvor vi har hatt covid, og så en sånn ting som energikrise, strømkrise, krig i Europa, krig i Ukraina. Altså alt dette sammen skaper en veldig vanskelig situasjon. Mm.
Så du har ikke lyst til å bytte plass med Jonas Gahr Støre? Nei. Nei. Det... Nei. Vi er nødt til å nærme oss den. Ja, ja. Sånn er det når tiden går. Ja. Og det er så mange ting vi ikke har rukket å snakke om. Men jeg må bare få lov å si tusen takk for at vi fikk lov å treffe deg i dag. Tusen det har vært takk, en stor glede. Takk skal du ha. Og så ønsker vi deg lykke til med alt viktig arbeid. Takk for mange. Ja. Jeg tar med deg noe. Gjør det.